En. To. Kjør! Da kan vi ha gått med det første løpet innvendig, så har vi en Out of Norway. En Out of Norway, to Tino laid back, tre Moment of Pride. Stykke ned til seks Rapitina som har startet bra, så har vi innvendig fem Swinging Affair. Så fire Justice League. Går stykke ned til åtte Kristinas Starlight. Rundt den første svingen så er det innvendig en Out of Norway. Det er to Tino laid back bak der, seks Rapitina. Så følger tre Moment of Pride. Har på utsiden fem Swinging Affair. Kommer her mot passering de første 500 meter med en Out of Norway. 1.20,2 har vi kjørt første 500 meter. I det vi skal inn på den andre svingen så trykker han til Klaus Olsen med seks Rapitina. Seks Rapitina i ferd med å ta føringen fra en Out of Norway der bak to Tino laid back. Så tre Moment of Pride, fem Swinging Affair. Så finner vi fire Justice League. Vi har bak der syv Kristina Starlight. Vi har de på rekke her opp mot passering 1000 meter. Så kommer han seks Rapitina som kommer mot 1000. Går etter 1.17,9 med en runde til mål. Seks Rapitina. Fulgt av nummer 1, Out of Norway, og 2, Tino laid back. Deretter 3, Moment of Pride, 5, Swinging Affair. Så 4, Justice League, 7, Kristinas Starlight. 6, Rapitina, 800 igjen. 6, Rapitina nå straks ut på den siste siden. Drøy lengden ned til nummer 1, Out of Norway på gang, 5, Swinging Affair. Dra med seg fire Justice League. Fortsatt nummer seks Rapitina. Seks Rapitina jobber seg frem. Gjør fem av Swinging Affair på utsiden av en Out of Norway. Med der bak er to Tino laid back. Kommer her rundt den siste svingen med seks Rapitina. Fem av Swinging Affair er den som er nærmest her rundt den siste svingen. Galopperer en Out of Norway. Første fem siste rund går 1.21,2. Tredje av to Tino laid back her ved utgangen av svingen ut i oppløpet nå med seks Rapitina. Har drøy lengden ned til nummer fem av Swinging Affair. Nummer seks Rapitina fortsatt først fem av Swinging Affair er den som er nærmest og kjemper sammen med to Tino laid back. Her den siste biten så er det nummer seks Rapitina. Seks Rapitina vinner med drøy lengden til nummer to Tino laid back. Så tredje fem av Swinging Affair.